dirigent her og kjære landsmøte. Jeg er glad for å få lov til å snakke om det mange har framhevet som den viktigste saken på det her landsmøtet, nemlig RBT alle. Når vi gikk ut av regjeringskontorene, da hadde vi blant Europas aller laveste arbeidsledigheter. Ja, det var så bra nivå at når Stefan Löfven, som kommer hit senere i dag, skulle begynne sin valgkamp i Sverige, så hadde han tenkt å gå til valg på at han skulle ha Europas laveste ledighet, men så kom han til å tenke på Norge, og så bestemte han seg for å si han skulle ha EUs laveste ledighet. Når vi nå overtar regjeringskontoren igjen til høsten, så gjør vi det med høy ledighet. Vi gjør det med sysselsettingsnedgang, altså andel av folk som er i arbeid går ned. Arbeidsstyrken blir redusert. Ja, faktisk så er det nå sånn at hver dag så er det færre som går på arbeid. Det er en veldig alvorlig utvikling, samtidig som flere går på uføretrygd, og flere er avhengig av sosialhjelp. Det er ikke regjeringens skyld at oljeprisene gikk ned, men det er regjeringens ansvar å møte den utfordringen som det gir for landet. På samme måte som vi fikk utfordringen med finanskrisen i 2008 og 2009. Regjeringen har valgt skattelette som strategi. Det foreslo de også i 2008 og 2009, men vi valgte noe annet. Vi valgte målrettet tiltak mot der problemet var. Og det kunne vi ha gjort denne gangen. Vi kunne for eksempel brukt den tida der dem som er i oljeservicebransjen har lite å gjøre, kunne plugge høl i Nordsjøen, for det er dem som skal gjøre det. Vi kunne for eksempel spart 3 dager skattelette. Da hadde vi hatt nok penger til å bygge ei elferie til for Vestlandet, og noen verft hadde fått oppdrag. Det er mange ting som skal være med på å frambringe god sysselsetting framover. Det er utdanningspolitikken, bedre fagutdanning, livslang læring. Det er en familiepolitikk som gjør det mulig for folk å kombinere arbeid og familieliv. Og ikke minst så er det en næringspolitikk som er framoverlent. Og nå er jeg glad for at det er veldig mange har snakket om landbruk her rett før jeg kom opp. Og det er et eksempel. Det vi i denne perioden har slåss med ryggen mot veggen for å forhindre negativ utvikling. Vi må på offensiven i forhold til skaubrukspolitikk, i forhold til fiskeripolitikk, i forhold til mange mulighetene som er i havet, i forhold til energisektoren, på å kunne utvikle politikken framover og ikke bare forsvare politikken. Så skal arbeidsmarkedspolitikken bygge opp under næringslivet og ansatte i næringslivet som har problemer i forbindelse med omstilling. Det er første gang i historien jeg har opplevd en regjering som samtidig som varsler økt ledighet, kutter i antall arbeidsmarkedstiltak og kutter i permitteringsregelverket. Kjente virkemidler for å møte vanskelig konjunkturtider. Samtidig så har de kuttet i dagpengene til dem som er arbeidsledige over 1 milliard kroner. Og ikke minst de kuttet i sluttvederlagsordningen. En ordning som altså skulle være skattefri etter en trepartsavtale, men som ble kuttet en sein natt i Stortinget i forbindelse med budsjettforhandlinger. Et godt eksempel på at trepartssamarbeid ikke lenger fungerer som det skal. Et annet eksempel på det var jo arbeidsmiljøloven. Arbeidsmiljøloven fra 77, den gangen jeg selv begynte i arbeidslivet, og var veldig glad for at det hadde gått foran meg en foreldregenerasjon som ville at vi som skulle ut i arbeidslivet skulle ha det trygt og godt. Den arbeidsmiljøloven har vi forandret over 50 ganger, men vi har forbedret den. Og jeg trodde ikke jeg skulle få oppleve en regjering i Norge som sa at nei, nå skal vi tilbake til før 77, nå skal folk kunne ansettes midlertidig uten at det er i midlertidig jobber igjen. Det skal vi selvfølgelig snu på. Det er mange tak vi skal ta i forhold til arbeidsmiljøloven når vi kommer tilbake. Jonas hadde mange gode vinklinger på det. Vi skal rydde opp i det med nulltimerskontrakter, eller ikke lønn mellom oppdrag. Vi skal sørge for å få definert arbeidstakerbegrepet på en skikkelig måte. Vi skal sørge for å gi tariffbegrepet det innholdet det faktisk var ment å ha. Og det skal vi gjøre i sammen med mange andre tiltak mot sosial dumping. Jeg er glad for at mange sier at vår modell er god når det gjelder offentlig innkjøp og offentlig anbud. Enten Skiensmodellen, Telemarksmodellen, Oslo-modellen, de
RIFI-modellen, eller la oss si den norske modellen, som skal gjøre det vanlig å etterspørre seriøs handel. Det skal vi fortsette med. Vi skal styrke de offentlige tilsynene, og ikke minst muligheten for tilsynene til å jobbe i sammen. Og så til slutt. Ja, Dag Terje, det er slik at også dirigentene må holde taletid. Ja, da skal jeg selvfølgelig gi meg. Jeg har med meg klokke, men da er det tydelig at den går for sent. Så lykke til med valget.